Da skal det handle om Det nye testamentet, som jo er den kristne delen av Bibelen, for husk at Det gamle testamentet er også det samme som den jødiske Bibelen. Men Det nye testamentet består av 27 bøker, og det er først og fremst de fire evangeliene da, Matteus, Markus, Lukas og Johannes evangelium, som forteller om Jesus Kristus. Etter det så kommer apostlenes gjerninger, som egentlig er en fortsettelse av Lukas, og forteller om hva som skjedde etter Jesus, hva som skjedde med apostlene, altså disse disiplene til Jesus. Og så er det alle brevene til Paulus, som kalles epistler, til romerne, korinterne, galaterne, efeserne, filipperne, kolosserne, tessalonikerne, og alle de er, det er ikke så mye folkeslag da nødvendigvis, som det er menigheter lokalisert rundt omkring i ulike byer, i Romerriket. For det meste, nesten alle disse er greske. Og så hans brev til Timoteus, Titus og Filemon. I tillegg kommer noen andre brev, som brevet til hebreerne, og Jakobs brev, Peters brev, Johannes brev og Judas brev. Det er ikke den samme Judas som var forræderen mot Jesus for øvrig. Det er en annen med det samme navnet. Så alle disse er bøker. Og så til slutt kommer Johannes åpenbaring, den som på engelsk kalles Revelation, som er en detaljert kristen eskatologi. Altså den forteller om endetiden, om apokalypsen. Tenk på disse fire, altså de apokalypsens fire ryttere. Det er de som skal føre med seg død og fordervelse før dommedag. Så der har du alle bøkene i Det nye testamentet, evangeliene, som på engelsk kalles Gospels, og gjerningene, apostlenes gjerninger, som er Acts, og så alle brevene før Johannes' åpenbaring. Og så får en tidslinje av Jesus i evangeliene. Det er fire evangelier, husk da, og de forteller sånn cirka om det samme. Her har jeg tatt ut noen av de mest spennende delene i hvert fall. Starter med at Jesus fra Nazaret, som de kalte ham, ble født i Betlehem, altså ikke Nazaret, før fire før vår tidsregning, altså fire før Kristus. Man visste jo aldri nøyaktig når han ble født, og det står heller ikke dato på året. Født til jomfru Maria og hennes ektemann Josef, og enten begge to, eller i hvert fall Maria, skal ha vært etterkommere av kong David, slik det står. Og Betlehem var også kong Davids by. Fra 6 før vår tidsregning så styrte romerne Judea direkte, altså Judea, dette området med Jerusalem for eksempel. Alt dette her var jo innenfor Romerriket, men noen deler var selvstyrte, for eksempel Galilea, der du ser at Nazaret lå. Det var styrt under den jødiske monarken Herodes Antipas, som samarbeidet med romerne selvfølgelig. Han er ikke den samme Herodes som fra denne første hendelsen da Jesus ble født, så var det en jødisk konge som ville drepe ham. Det var Herodes den store, som var, jeg tror, faren til denne andre Herodes. Uansett, som voksen så ble Jesus døpt av Johannes døperen, som var en asketisk og messiansk predikant. Ikke han var en messias, men han fortalte at messias skal komme, og han døpte Jesus i Jordanelven. Så er det en stor hendelse der, fordi det kommer en stemme fra himmelen, som er jo liksom Gud da, og så sier at dette er min sønn, og så kommer den hellige ånd ned over Jesus, og i maleriet her så blir det Den hellige ånd fremstilt som en due. Det er veldig vanlig i malekunsten. Jesu fristelse under fasten i ørkenen, han skulle faste i 40 dager etter dette, alene ute i ørkenen, og så dukker djevelen, Satan, opp, og så skal liksom friste han til å bruke sine krefter på noen spesielle måter da. Men han lar seg ikke friste da, selvfølgelig. Og så får han 12 disipler, eller følgere, som vi kaller apostler, de 12 apostlene, og her er navnet deres. Jeg merkte at den aller, aller største av dem er Peter, men også Jakob den eldre, det var forskjell fra Jakob den yngre, og Johannes. Og legg merke til at det er 2 stykker som heter Judas faktisk, og det er Judas Iskariot, som er han som endte opp med å bli forræderen da. Bergprekenen er en hendelse som kun oppstår i Matteus, og der han talte, prekte foran en veldig stor folkemengde og viste seg som en slags religiøs lærer, ikke sant?
Og så var det transfigurasjonen, da han lot de tre største apostlene, Peter, Jakob og Johannes, se hans ekte form. Og så var det en sånn mirakuløs hendelse da, som dukket Moses og en annen profet fra det gamle testamentet, Elias, opp ved siden av ham da. Han viser at han er Gud inkarnert, liksom. Og så utførte han mirakler for å hjelpe de trengende, for eksempel denne hendelsen der han matet 5000 mennesker bare med 3 brødskiver og 2 fisk, og andre deler der han helbreder de blinde og driver ut demoner og slikt. Og så kritiserte han fariseerne. Fariseerne var liksom de jødiske lærde som han er i diskusjoner med gjerne. Og det siste måltid er en veldig, veldig viktig hendelse før påskesabbaten. Det må ha vært, altså dette er ikke det samme som påskesabbaten, det må ha vært en dag før. Og da var det sånn at alle de 12 disiplene var samlet, og han sier, han holder frem noe brød, og så sier dette brød, det er min kropp, og så vinen holder han frem, vinen, det er mitt blod, og dette skal dere spise og drikke. Så det er fra det at vi har fått nattverden, som er det store sakramentet da i kristendommen. Og det var etter det at han ble arrestert av ypperstepresten og dømt for blasfemi, og for øvrig forrådt da, av Judas Iskariot, fordi vaktene visste ikke hvordan han så ut, visste ikke nøyaktig hvem det var, og så skulle Judas vise dem da ved å gi Jesus et kyss. Det er det vi ser på dette maleriet som viser den hendelsen. Og så ble han da korsfestet av den romerske guvernøren, som jeg prøver å få frem her, da, at det var liksom den religiøse eliten, da, presteskapet, det jødiske presteskapet, som fikk ham arrestert og dømt, men siden det er en romersk provins, så er det den romerske guvernøren som skal gjennomføre avstraffingen. Og det var altså korsfestelse. Og Pontius Pilatus er navnet på den romerske guvernøren. Og så døden da på påskefredagen. Men han sto opp fra de døde 3 dager senere, eller to dager senere var det kanskje, fordi første dagen regnes som en dag. Så Jesu gjenoppstandelse, og så profeti om at Guds rike snart skal komme. Det er liksom en ting som kommer frem der. Dette bildet for øvrig, maleriet viser at det var en av apostlene, Thomas, som var i tvil, han Thomas tvileren da, som nektet å tro at han var virkelig stått opp fra de døde, så viser han her at han, ja, hans sår da, som han ble stukket i av romerske vakter. Og så steg han opp til himmelen 40 dager senere, og det er det som kalles Kristi himmelfart. For øvrig, 10 dager etter det er pinse. Og for øvrig så glemte jeg også å nevne helt på begynnelsen av denne videoen at i apostlenes gjerninger, det som du ser på bildet der er pinsedagen, da den hellige ånd steg ned over apostlene. Så litt om Jesus lære her da, at det er egentlig faderens lære gjennom Jesus. Han konsekvent kaller Gud for faderen i evangeliene. Snakket ofte i lignelser, det som på engelsk kalles parables, at det er som han lager en mer symbolsk historie, en liten fortelling for å få frem et poeng da. Det største bud, fordi han ble bedt en gang om å si hva det største budet var, og så da sa han, elsk Gud med hele ditt hjerte, men så la han til et, og elsk din neste som deg selv, og din neste, det vil si dine medmennesker da, ikke sant? Alle som er rundt deg, ikke bare familie og venner altså, men alle andre. Og han er tydelig mot hat og begjær, og for ikke-vold, sånn som å vende det andre kinnet, går ganske langt i også denne ikke-volden da, skal være veldig passiv, og leve ydmykt uten eiendeler, sier ikke så veldig hyggelige ting om rike folk egentlig, så det er en sånn veldig asketisk religion egentlig som kommer frem, synes jeg.
De altruistiske, altså de som er de som gir til de fattige og passer på de syke og sånne ting, de vil få adgang til Guds rike, mens andre kastes til Gehenna, som er dette uttrykket som brukes da om i helvete da vel. Og dette er i Matteus 25, at du kan lese det der. Paulus utdyper synd i sine epistler, i brevene, som du husker, veldig tydelig mot sex utenfor ekteskapet, og mot alkoholisme, mot grådighet, mot avgudsdyrkelse, veldig også, fordi disse menneskene levde jo i Romerriket da de fleste rundt dem var da politister, ikke sant, og dyrket andre guder. Det er strengt forbudt selvfølgelig i en monoteistisk religion som jødedommen eller kristendommen. Veldig mot tyveri og løgn. Og bøkene etter evangeliene sier litt mer om apostelen Paulus. Han var en som han var faktisk egentlig en sånn kristen jeger nærmest. Altså, han var en som jobbet for den jødiske eliten som skulle finne og ta kristne for retten, men han konverterte til kristendommen selv etter en visjon av Jesus, og så startet han sine berømte misjonsreiser. For øvrig, dette symbolet som jeg har tatt med her, det ser ut som en P og en X, men det er greske bokstaver for en sånn slags K-lyd, og så R, fordi det er et annet symbol da for kristendommen som får frem den greske delen. Da. Fordi de fleste av hans reiser var til Hellas. Brevene handler om teologi og hvordan kristne bør eller må leve, og jeg har allerede nevnt litt om det. Det er veldig viktig prinsipp da, som kommer frem, at ikke-jøder, som på engelsk kalles gentiles for øvrig, de kan bli kristne uten å følge Moseloven. Det skulle bli viktig, og for eksempel da, at konvertitter til kristendommen fra gresk eller romersk religion, altså ikke-jøder, ikke sant? De ville ikke måtte omskjæres, for eksempel, og så heller ikke følge alle de matforskriftene og sånt som er i Moseloven som jøder skal følge. Evangeliene ble skrevet etter Paulus faktisk, selv om de kommer før i det Nye Testamentet. De tre første evangeliene, Markus, Lukas og Matteus, ser vi er, de blir kalt synoptiske evangelier fordi de deler så mye, så de må ha lånt av hverandre, eller to har lånt fra en eller noe sånt. Johannes' åpenbaring er den som er skrevet helt til sist, og er en detaljert narrasjon av den voldelige apokalypsen og dommedag. Veldig detaljert egentlig, og ellers veldig symbolsk, er vanskelig å tolke den. Så for eksempel da igjen, med liksom de fire rytterne som skal komme, og så noe veldig sprøtt, da, som en syvhodet drage som skal forestille djevelen eller noe sånt da. Og ikke minst så står det i Johannes' åpenbaring da, at Guds rike, det nye Jerusalem, skal komme ned og så legge seg på jorden, og det står hvor stor den skal være. Det er en by i gull, formet som en kube, lik lengde i alle retninger, som skal være så stor da, at den kunne dekke hele USA, fordi det står hvor stor den skal være. Så noen perspektiver på det nye testamentet, eller bare NT her, ble kanonisert, altså det ble bestemt hvilke bøker som skal være i det nye testamentet, på 100-, 200- og 300-tallet av de romerske kirkefedrene, når jeg sier romerske mener fra romerriket, mange av de var grekere. Jesus blir fremstilt i evangeliene og det nye testamentet som den jødiske messias, og Kristus er rett og slett det greske ordet for messias. Men likevel så passer jo han egentlig ikke beskrivelsen. Han er ikke en konge som kom og gjenopprettet Israel som et kongerike, men så er det i stedet en ny teologi som dukker opp med korsfestelsen som en type menneskeoffring, der han er Guds lam. Lam var et dyr som ble offret, for eksempel, under påske, den jødiske påskefeiringen. Og så er det altså som en menneskeoffring for de troendes synsforlatelse, synstilgivelse. Det er den nye teologien som kristendommen kommer med, da.
og til og med noe som kalles treenigheten, treenighetslæren, den ble faktisk utviklet senere basert på bare noen visse sporadiske referanser i det nye testamentet. Det som kommer veldig tydelig frem er selvfølgelig at Jesus er liksom Guds sønn, og Gud er faderen. Den hellige ånd blir nevnt noen ganger, men akkurat det at dette er treenigheten, at det er Gud i tre personer, det blir utviklet litt senere. Så vil jeg si at kristendommen, slik den fremstår her, virker som en asketisk, nok så asketisk religion, fordi også blant de første i apostlenes gjerninger, da, så kan man lese hvordan de første kristne, de skulle liksom selge unna alle eiendelene sine, og så leve nesten som munker. Og så er det en stor tro på messianisme og dommedag. Og messianisme, eller millenarisme, blir jeg heller skrevet her, som et uttrykk for at det skal komme en dommedag, og så skal verden bli liksom et paradis, da. Spesifikt da, med denne nye Jerusalem som skal stige ned fra himmelen, eller som gjør det da, i hvert fall i boken Johannes' åpenbaring, helt til slutt i Bibelen. Tusen takk for at du ser på, det var alt.